Hvem kommer der, tror du? Et sivil polisbil? Eller hva faen er det for noe? Ja, han var skummel der. Han er ny i hvert fall. Der kommer han, ser du. Se den du, glider fram. Der har vi han. De glider fram nå. Inne i verden andre. Her kommer de bakfra. Ja, fine kjeier med det. Ja, nå skal jeg snart gi meg. Jeg tar snakket ferdig, men det er ikke mye mer å si nå. Tror jeg da. Ja, faen vet du hva noe ting her, du. Så kommer den her som er riktig grad, i hvert fall. Den, du. Det var riktig. Så her, nå kommer den veien fra. Ja, det skjer noe spesielt. Aldri sett før det her, vet du. Aldri sett det så galt som i kvelden. Det skal ingen fortelle meg. Det har aldri sett før. Aldri vært så galt som i kvelden, nei. Ja, du. Ja, du. Nå begynner jeg. Var det en menneske? Hva faen var det for noe? Ja, det var to her. Ja, det var riktig roligt. Vi tar oss med en hånd og starter det galningen oppe nå. Skal vi se hva skal skje nå, da. Nei, hva faen? Det er vi. Jævla kjør. Det er det roligste dagen jeg har på 50 år, tror jeg. Det er for 30 år, da. Hvorfor meg? Skal de starte opp det her, skal vi se. Skal jeg gå der? Ja, skal jeg gå der? Hvor faen skal jeg gå der? Hva skal jeg? Må du skremme litt? Skal så skremme dem litt grann. Skrem dem litt grann. Skrem livet av ditt rakene. Ta så skrem raka litt grann. Får vi se. Nei. Skrem det så faen. Få se om du tør skremme litt grann. Det trenger å bli skremme. Skrem livet av dem. På lyset nå, ja. Får vi se om det kan skremmes litt grann. Om det kan la seg gjøre. De trenger å skremme raka litt grann, hvis de klarer det sånn. Da får du med på film. Skrem livet av dem, vet du. Kjør i zigzag imellom, så det. Skremmer vi nå. Få se, grabber. Ja, ja. Ja, må du se. Nei, hva faen med. Det var hvis du kunne kjøre bil. Ja, skremme livet av dagene, tenker jeg. Men det var noe ting. Fy faen, alt på en gang. Hvorfor meg? Ja, det var noe ting. Det var en riktig sage. Tvers over han turret over den grannin, alle sammen. Og det var skumt som faen. Ja, det tar litt grann til da, for den første gang her. Ja, nå går syrene over. To flaggene her grann. Det var fint. Norsk og svensk. Det begynner med kaldt over nå. Jeg begynner å fryse på. Jeg ser sånn ut forresten i dag. Sånn her. Så fryser det den. Der. Jeg glemte å filme meg selv, for det er ikke det som er så viktig. Ja, nå er det i hvert fall snart kjørt. Nå kommer de her. Hei. Da skal vi se noe kjør. Hei. Ja, ja. Ja, jeg har ikke mer... Hva faen skal man si i dette galskapet? Det er ikke mer å si egentlig. Det er stålet kjeft, kanskje. Ja. Hei, ja. Hei på Tramsson, ja. Jeg undrer på hva de drikker, så sitter de på saft og vatt, eller absint, kanskje. Absint, ja. Det er forbudt det. Han drikker i hvert fall absint på hans side, kan jeg si. Er det absint du drikker? Absint? Absint, ja. Ja, på sånn. Absint, ja, det tror jeg. Er det? Ja, det fatter ikke hva de kommer forbi det heller. Se med det fatter som er. Det tar jo aldri slutt, det. Folk går en halvtime nå. Det blir verre og verre, jo. De drønene jeg snakker med, drønene ligger... Ja, det må være noe som styr, i hvert fall. Ja, det må være noe. Ingen tveker om det.
Er det han der som styrer kanskje? Heim. Er det han kjei også? Det er ingen som styrer. Det er som gresshopper, tenker jeg. De har ingen som styrer det heller. Det er det. Det må være de som, det var de som styrer kanskje. Gresshoppen har ingen fører av de heller, så det er veldig gresshoppe. Gresshoppebiler. Her er det. Det er ingen som styrer henne i hvert fall, det tror jeg. Oi, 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 så er det. Han har i hvert fall ingen kjøkker, det ser jeg. Er det? Han der, nei. Ja, det tror jeg ikke. Nå begynner jeg å kolla kjøkkerne snart på denne galningen. Vi må bøtelegge 10 000 hver mann, så har vi fred for dem. Men hva faen skal de få penger for? De har ingen penger heller. De får la kronefogden betale. Så får kronefogden sprøyse det her. Så beslaglegger den svarte bilen kommer. Han tar vi pant. Vi får se om vi kan klare det. Ikke lett å ta den i pant. Hei, hei. Han kommer med pantsetter han der. Hei, hei. Her har vi han. Ah, ja, ja. Får sikkert en million for den bilen. Men den bilen bak her kan vi pantsette. Den er bedre. Der har vi bilen. Den er 2 millioner på aksjonen. Den der, ja. Den kan vi selge på aksjonen. 2 millioner. Døgsbyret. Garantert. Der har vi den. Ja, ja, ja. Ja, der har vi den. Der. Der blir det. Der er det. Nå er det riktig galskap her. Ja. Hei, Ava, hei! Farlig står så nærmere, vet du. Vi får kjørt her. Best å gå på land. Kom inn forbi ghettoen her. Stå her borte. Ja. Ja, det er bare det verste jeg har sett på denne jorda. Det er verre på 60-tallet, når jeg kom til staden her. Kom i 64, da var det galt, men nå er det frem med 10 ganger verre. Ja, det var kanskje som det var den gangen. Hele kyrka, det var like galt. Det var ikke så jævla, vet du. Det hadde ikke gjort den gangen, men nå er jeg nøkter. Ja, jeg skulle nesten tro jeg var full, altså, men... Hva er det nå? Høy, faen, her. Kom igjen, faen. Vent ikke. Hei, Abba, hei! Hei, Abba! Hei! Du venter. Hva kommer her, da? Se, vi gav han. Skal vi se om det har gått 40 minutter, tenker jeg? Nei, 39 minutter, ja. Ja, går det her godt, så går allting godt. Hei, hjem. Går det her ikke på YouTube, så er det bra. Det blir en time, forstår jeg. Ja, nå kan vi ikke slutte. Nå må vi kjøre på den. Der kommer galningen her, sa han jo. Hva skal dette bety? Han har aldri hatt kjørkort her, for den saken kan jeg bare si om en gang. Både han, de to bilene har aldri hatt... De er ikke registrert engang, tror jeg. Sa han jo. Ja, se på den glidningen. Kommer glidende frem. Falske skilter, antar de. Ja, ja, ja. Er det? Ja, ja. Ja, det er falsk flaggføring. Kamoflasje. Kamoflasje. Det er ingen sikker. Kamoflasjeflagget. Der kommer noen ganske med over. Hva faen må han oppføre? Hei, hei! Det er midt oppe i galskapet her nå. Nå er det verste som skjer. Hvorfor meg? Hvor kom han fra da? Har vi på systemet? Har rådende systemet han der? Ja, selvfølgelig. Systemet er oppe, tenker jeg. Det er ljuset der borte. Hva er det? Hei. Hei, Ben. Er det du som styrer det her? Er det du som styrer det her? Er det du som styrer? Du speak English? Yes. Hvor er du kom fra? From Germany. Aha, you like det her? Ja, ja. Det er krig. Det er krig. What is it? Hitler. Så kommer Hitler. Hitler. Deutschland. Det var ikke bare så. Her er det. Hitler, ja. Nei, det skal vi ikke si. Det er Hitler vi skal ta, jo. Vi skal ta Hitler. Det mente jeg, altså. Han, du.
Fin musikk. Det var fin musikk, jo. 53, ja. 53. Det sier ikke mye det, egentlig. Det kommer noe skumt bak der. Det kommer i hvert fall galskap. Det er falske politbilen kommer, som jeg har sagt. Nå får du ta det i øynene på den der. Jeg fikk kjeft av Kenta, men ikke var falsk. Ah, hei. Ja, nå skal vi se. Få redde på det her med en gang. Skal vi ta den på flasken? Så stopper jeg, altså. Stopper jeg, så ser jeg. Så ser jeg. Politbil, ha! Hei, Abba! Hei, hei, hei! Hei, Abba, hei! Hei, hei! Hei, hei, Bein! Ja, nå slutter vi snart. Jeg kan ikke holde på hele natten, men det er en god tur. Jeg har ikke sett noen drøner enda. Det kanskje var feil. Det var kanskje bare mennesker. Kanskje er riktig menneske også, kanskje. Svensk-amerikaner, kanskje. Det må være sånn, da. Svensk-amerikaner. Det er bilen alle ses før. Han går av seg selv. Nei. Der har bilen, sånn. Den var bilen. Ha, den var fin. Den var fin, sånn. Den var riktig bilen. Der kommer gjengen bak her. Skal vi se. Der skremmer vi bilen, da. Skal vi se hva vi skal ha. Vi har fint på noe ting, da. Stemmer. Skammer mitt, ja. Kjør mellom det. Kjør imellom, for å se om vi klarer det. Kjør mellom det. Jeg så lå en øye på dem. Nei, det gjør ingenting spesielt. Nei. De må holde seg trafikker i Bjørn, selvfølgelig. Nei, det finnes noen som har trafikker. I dag er det ganske vanlig, forresten. Ja, jeg vet ikke hvor mange har de kjørt rundt her. Nå skal vi se, nå skal de gasse rundt her. Kan vi slutte med polisbilen kommer bak her. Han har heller ingen kjørgrunn, da de. Der har vi kjørgrunn. Jeg skal sykle bort til Mac'en, McDonald's, så det er fint noe der, tenker jeg. Jeg tenker på de som blir glad, de kan se hvor galt det er, vet du. Da kan de kolde seg selv, da. Hvis de ikke filmer selv, jo, kanskje. Ja, det. Men de har ikke gjort noe ulagelig for seg. De holder seg til trafikken. Ja, alle sammen. Det er ikke, ingen feilkjøring, ja. Alt er riktig. Nå kan vi gjøre seg. Vent. Ja, Gjesteborg, vent. De har ikke gjort noe ulagelig, nei. Det har de ikke gjort. Det er... ja. Hei, Gabbe, hei! Ja. Hei, hei! Ingenting ulagelig enda, nei. Det er bare show hele greien, selvfølgelig. Men ja, skulle ha ljus på, kanskje. Tre biler uten ljus på, det er ikke så bra, kanskje. Fire biler uten ljus, da. Er det protest på noen ting? Fem biler, det er små. Hei, Abba, hei! Samson, ja. Hvem faen er det? Det er meg, det. Hvorfor meg? Samson, ja. Hvorfor meg? Bare ikke få skyld for det også. Hils opp folk, ja. Ja, nå slutter jeg opp her, så kjøp opp til McDonald's. Det er det det sier, tenker jeg. De glir fint, da. De glider forbi.
Hei, hei. Hei, hei. Jeg får slutte av med den folkevognen, kanskje. Jeg vil ikke ha beslutt på det her galskapet, men se, nå er det 46 minutter, herregud, nå er det, vet du. Jeg tar 50 minutter. Vi tar en halv 50 minutter før jeg står på. Det får bli 50 minutter. Får satse på å få inn på YouTube.